Det må jeg si, altså. Det har aldri vært med på sånn samtale midt på natta, altså. Ja, klokka er snart 12, altså, så skal vi liksom ha medarbeidersamtale. Så hvis det gjelder den der jojoen, så legger jeg meg flat. Ja, den reiv den der. Var det alt, så... Jeg føler det er nå det begynner. Ja.